Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Luddelabben! I dag ser vi på en mod som heter Item Physics Mod. Og det den gjør er egentlig utrolig kult. Den gjør ikke så super mye, men den gjør for så vidt mye for det. Den gjør at den adder inn bedre fysikk inn i Minecraft. Altså hvis jeg kaster TNT nå, så kan du si at BAM, den lander faktisk sand. Og det ser jo utrolig mye tøffere ut når du kaster det fra deg, sånn, ikke sant? Det ser veldig mye mer realistisk ut. Og du kan altså kaste hele stacks, og det samler seg sammen, og alt er som vanlig, alt jeg har på å si. Dette fungerer egentlig på alle items som blir lagt til i Minecraft. Og det er liksom uansett om det er i en mod. Du kan se her, det her er en annen mod som jeg har installert nå. Se her. Det fungerer på disse her også. Er ikke det tøft? Er ikke det her drittøft? Det er også en ting til jeg har lyst til å vise dere, så heng med. Ok, her har jeg et vannbasseng og et lavabasseng, rett og slett. Det vi skal se nå er at det er litt forskjell på noen blokk her også. Du kan se hvis jeg kaster stein, så synker den og flyter sakte ned til bunn. Så det er helt normalt. Hvis jeg kaster tre, bam, så flyter faktisk treet. Er ikke det her tøft? Er ikke det her drittøft? Nei, det er rett og slett inn bedre fysikk. Og den har også en ny animasjon når du kaster i lava. Du ser bare at det er boom, så kommer det å sprenge litt sånn røyk opp. Det er utrolig tøft det også. Jeg tror det er sånn at hvis jeg kaster vann ut det her nå, så vil ikke det komme noe effekt. Nei, ja, det er rett. Dette her er utrolig bra gjennomført, vil jeg si. At de klarte å få forskjell på fysikken på blokker og så videre. Så lette blokker flyter, og tunge blokker, de synker i vann. Bare det er utrolig kult. Jeg er ikke sikker på Torch. Jeg vil teste den. Den sank tydeligvis rett i bunns, så den er tydeligvis veldig tung. Da vet vi det. Da har vi fått bekreftet at den er tung. Denne dumme lampa bare kaster alt. Den flyter faktisk. Ok, så den flyter. Det er sikkert plastikk, hvem vet. Men jo, dette her har vært Better Physic Mod. Og da snakkes vi i neste episode av Luddelabben. Så vi snakkes. Ha det bra.